filho. Eu também! Sim! Hei alle sammen, velkommen tilbake igjen til Spillkontoret. Den var ikke jeg klar for. Men, jeg liker best at ikke du er klar. Vi begynner rett på strippeshow, hvor jeg kaster trøya, for dæven. Det er varmt på Spillkontoret i dag. Og det kommer til å bli varmere. Vi skal spille Dead Realm. Det er Petter, Chris, Charlotte og Dan. Har jeg sagt at jeg ikke liker dette her før? Ja, det har vi alle ositt at ikke du gjør. Så vi gleder oss. Baby William! Åh, oh, I am the ghost! Åh, oh, nei. Hvis jeg ikke husker helt feil, så var det Butcheren. Det var det mest Kristoffer var mest redd for. Oi, jeg har ikke lyd på, så det tar jo vekk halve... Kristoffer... Det var creepy lyd. Kristoffer... Wow, hvem er det som står på der du var skummel? Det er meg, tenker jeg. Nei... Kristoffer... Dette er ikke gøy. I'm coming for you first. Nei. Jeg ser jo ikke noe. The ghost has been released. Nei. Petter. Ja? Kanskje vi bare være enige at du bare lar meg være. Hvordan vi brukte disse forskjellige. Jeg husker ikke knappen engang. It's zoom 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 and I eat on nam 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 nam. Oh, nei, nå er Dan også med. Crappy crap. Og her er en cutout av han er ulven. Lol. Ok, jeg fant plutselig ut at jeg har veldig mørk. Veldig mørk spill. Brightness, har dere brightness på bright? Jeg vet ikke, hvordan stiller vi på det? Ask options. Shitty bam bing bong bong. Brightness. Åh, det var bedre. Ja, det var litt bedre det, sant? Var det høyreklikk for å se hjerteslag, eller? Ja. Trenger ikke å se hjerteslag, det går helt greit uten. Det gjør det. Charlotte, hvor er du? Jeg kan jobber du med. Kan du holde rundt meg? Kan du komme og holde rundt? Hvordan bøyer vi oss ned? Kontroll. Kontroll, der ja. Ok. I hear some shit in sound. Oh! Run! Run! Hopp! Løp, du kjær! Løp! Løp! Løp, Charlotte! Han er der borte! Han står på gelenderet! Jeg ser han! Jeg ser han! Nei, jeg tatt ned! Nei! Åja, han gjør det ned. Åh nei, Petter, dette her er ikke gøy. Dette her er ikke gøy. Kristoffer... Dette her! Hvor er veien ut derifra? Hvordan kommer du ut? Elsker lyd av panikk når det kommer fra Kristoffer. It's my favorite. Jeg har aldri panikk. Jeg vet ikke hva du snakker om. Nei! Wow. Ghost win! Shout out to the manly scream. Jeg er glad jeg headset på meg, for det hadde så høyt ut. Det var høyt. Jeg tar derfor å beholde klokka på det øret. Godt jobb, Agnes. Flink ut. Det er ikke du som spøkes denne gangen her, så du må bare gjøre det klar. Min tur å være ghost. Kan jeg bare gi meg noe? Kan jeg si at dette her var mitt innslag for kveld? Yeah. Det er ikke noe vits i. Det er ikke noe vi trenger ikke Kristoffer med. Dere klarer dere helt fint uten meg. Da, dette er ikke greit. Du trenger ikke lage lyder. Petter, hvorfor har du gått ifra meg? Jeg trodde vi var venner. Nei, du er dead weight. Ja, Petter, jeg trodde vi var venner. Ok. Hvor kan jeg hjelpe? I'm hacking the security cameras. Hvor kan jeg hjemme meg? Jeg gjemmer meg på do. Okay. Jeg liker ikke disse akkurat. Jeg fant deg alt for enkelt. Han kommer til å spise deg opp. Stop saying stuff like that. Ok. Da, du vet hvor Kristoffer er! Believe it or not! Det er alt for høye lyder her nå. Kristoffer er en tål. Å nei. Min mobil går haywire. Nei. Oh shit, du må huske at det er liten til å tenke til lyden din, altså. Ah, this looks like a cozy place. Ok. Pust. Hei. Hva har jeg betalt for å ha gitt dere seriene min plass akkurat nå? Det var mange av seriene som hadde betalt for å... Nei, de hadde ikke det. Det er ingen som vil dette her. Så hvordan kommer jeg meg inn til deg?
Du trenger ikke komme inn til meg. Hvem er det som er ghost, eller? Dandelion. Shit. Shit, jeg klarte faen mer av det. Dan! Ikke prøv deg! Dan! Har du sett at jeg er i nærheten for nå? Mobilen min virker ikke mer. Gud, så høyt det var. Fy flate, så høyt det var. Jeg liker ikke det her. Se hvor anspent han er. Se skuldrene hvor høyere de er. Han kan ikke gå til noen vers. Ta han da. Du skjønner ikke hvor du er. Ah! Og den der mobilen min. Den er litt skummelere enn noe annet den. Jeg kan ikke bruke tid på dette. Nei, det går helt greit. Bruk tid på det, Dan! Hvor er du, Kristoffer? Hvor er du? 1,5 minutter igjen. Jeg er så redd. Dan, gå vekk. Kanskje du bare går et annet sted? Ok, nå han... Ok, jeg aner ikke de lydene. Du, ikke... Dan! Jeg tror... Dan! Dan! Dette var en særdeles ikke så veldig positiv runde for meg. Og jeg skulle tenke til dere har på Krist, da, må jeg si. Disse ghostene har så lite energi, vet du. Det er jo helt utrolig. Ja, det er sant. Jeg også. Sløy, det er så mye som du aster deg opp med, så der heter jeg også. Se det blikket da! Sitt og nystyrer på min telefon. Hvordan var det jeg? Jeg har sløst vekk min runde på Kristoffer. Ja, men det var vært på da. Halvt minutt igjen. Gå fort! Har du fått fri nå, Chris? Oi, jeg brukte strømmen min, jeg. Dan. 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 Jeg elsker deg. Hei, buddy. Det er ikke sunt. Det er ikke sunt. Wow. Dette her er ikke bra. Ingen kan si at dette her er greit. Og nå er det Kristoffer. Okay. All right, folkens. Revenge is a dish best served cold. Yes. Det som irriterte meg mest med hele forrige runde, var at jeg ikke ble tatt Kristoffer. Yes! Hvem var det som tok meg i første runde? Dan. Åh, oh, Dan. Eat his face off. Jeg tok ikke deg i sted. Gjorde du vel? Første runde. Åh, oh, nei, det var feil vei. Hello. Men har dere funnet ut om noe av disse her trapsene? Hæ? Det var en jeg trykte på i sted. Trapsene? Ja, det er noen traps. Det finnes feller, det kan fange meg og greier. What? Og du har to like skjermer, eller har du din vinkel? Jeg har to like skjermer. Ok. Det er det slik jeg må ha dataen for øyeblikket. Nei, se her. Her var det noen sånne røde, fine prikker et eller annet sted. Slutt å ghost, Petter. Det var så feg. I'm feel chased. Hvordan kan jeg gå inn her, da? Kanskje jeg går inn her? Nei, det er kanskje jeg. Ok. Oi! Hei, hei! Hei, Petter! Liker du liksom også å se din døde, eller? Det var ikke mye til å komme videre! Nei! Hvorfor må du gjøre det igjen? På deg! Sånn rus! Kom igjen, finn en av deg! Finn en av deg! Flytt skulen over på de! Hvor er du, Charlotte? Åh, det søg å ha lagt lyden. Det er rett og slett krisesøg å ha lagt lyden. Jeg er så redd. Det var noen i en annen her. Hallo? Hallo? Charlotte? Falt. Hva skjedde? Åh, ja! Slutt å gå, Spetter. Det er ikke greit. Hallo? Pokker de vold da, trykker jeg feil knapp. Ja, ja.
det er vel så snart på tide å komme ut av skapet. I'm cleaning out my closet. Oi, nå Gå vekk, Kristoffer! Nå plager du andre! Det er det som jeg ikke liker med Petter, fordi han ser deg komme alltid lenge før du kommer. Av. Jeg vet jo hvordan låter det er, for jeg gjemte meg jo sammen med henne. Hvorfor var det noe gjemte seg da? I know. Nå skal jeg ut og spise Charlotte. Jeg skal ut og spise Charlotte. Hæ? Er du spøkelse? Ja, Kristoff Torbjørn. Ok, hold det langt unna meg. Jeg lukter litt Charlotte-blod. Nei. Nei, nei, nei. Hva er det jeg lukter i luften? I hvert fall eideblod. Det er derfor ingen tvil om. Det jeg tror det er Dan. Jeg har hørt at her er eideblod. Ah! Oi. Nei, god dag! Nei, men god dag! Nei, så det fungerer. Nei, men kom tilbake her da, ned! Jeg har slipet. Wow, det var ikke riktig rettig. Jeg har slipet døksen din. Det er litt av en parkurering på dette. Ja, men kom og se på kjøttøksa mi da! Løp litt fortere! Kan du komme ned og se på kjøttøksa mi? Charlotte, se på kjøttøksa mi, da! Hun langt unna meg! Bada! Ta meg! Ta! Nei! Jeg har ikke springet! Ta! Hvorfor er det blitt? Ja! Wow! Det var fancy. Og det er så mye kjekkere å være den som går og tar. Mm. Altså, pulsen bare er ned til null, og du bare kjenner at livet er godt. Er det slått nå? Yes! Hvem er med meg, Petter? Men går det an da? Her er vi på denne her. Her er du ikke lyd da? Der har jeg lyd. Nei, nå! Dere har 10 sekunder på dere. That's not the place to fall down. Jeg datt jo ned på deg. Hvor er du, Petter? Nei, godt nå. Not making that mistake again. Jeg vil ikke leke med deg. I'm free. Hallene. Det er mye kjekklere med lyd, dette her. Alright. Oh shit. Oh shit. Charlotte. I'm going to kill you. Åh, hun har valgt baby nå, hun. Makes it so much worse. Wealth came primarily from a chain of slaughterhouse. Jeg ser noe på kamera. Jeg liker ikke dette. Jeg liker ikke dette. Den der klabbelyden, den der våte føtta. Hvem er du? Kom til meg! Jeg tisset på seg selv, så det er som våt på føtta. Nei! Hvorfor gjør du? Hva er det for noe? Det har jeg ikke sett før. I have learned to use the shield. Tapplyden forsvant jo ikke da. Charlotte, du kunne jo kuttet og følt inn til meg, da! Ikke vært så drit, da! Satt meg fast. Hvor er den dumme babyen? Hei, hei. Nei, Petter, gå vekk! Hei, hei. Gå vekk! Hei, Kristoffer. Ikke vekk! It's like my hiding place! Har du sittet i ulven, den der? Ok, har du... Har du... Ok, ok, Petter. Petter. Hva er det? Mobilen går haywire! Ta det med fatning, jeg. Jeg vet ikke hvor dere er, jeg ser det. Er det her? Nei, jeg er ingen sted her, Charlotte. Gå et annet sted, gå og plag noen andre. Da han er mye mer juicy og saftigere enn oss. Han er ginger. Plag Kristoffer, han står rett siden av meg. Kjøttet hans smaker mørt. Kristoffer er ganske mør, han er så stresset, så... Jeg er ikke mør. Se mobilen da, Kristoffer. Et stresset dyr er aldri godt å spise. Det smaker seikt. Dårlig. Hvordan tar du ut boble, egentlig? Det er... G. G, ja. Nei, det er ikke boble. R. Kristoffer, det som irriterer meg mest er at du sitter jo ikke kikker ute en gang. Jo, andre veien. Det er jo ingenting der! Jo! Det er åpning der. Det går ikke an å komme over litt der. Nei, det gjør det ikke, men jeg hører jo lyden. Jeg har jo... Jeg ser damme tatt på kjermen min. Å nei. Oi. Ja, ja. Nå var det svært, Kristoffer. Humans are nearby. Ja, ja. Ok, dette er ikke greit. Det er ikke greit. Dette er ikke greit. Jo, det er det. Humans!
Gå vekk, Dan! Gå vekk, Dan! Jeg kan bare gå rundt boblen, jeg, lille luring. Gå vekk, Dan! Nei! Du er inne på... Det er ingen på sikkerhetskammer, dere som bare... Høy, du klikker deg ut av dem. Litt... Nei! Gå vekk! Det er ikke noe gøy! Det er ikke noe gøy! Det er ikke noe gøy! I flate, altså! Dette her var mye eklere å sitte og spille sammen med noen. Gå vekk av meg! Sykt! Der gikk pulsen en liten halvmeter. Du gjorde ikke det enkelt, da. Det var bare å si med en gang. Jeg tror ikke Kristoffer bryr seg så veldig hvor enkelt han gjør det. Får det med at jeg har Kristoffer til Ghost, at han bidrar ikke. Fytte, shit. Dette er ikke godt for hjertet. Kom igjen! Jeg reduserer livet. Kom igjen, klokka! Jeg reduserer livet mitt med all for... Yes. Åh, jeg så deg! Hvor går du etter meg? Hva er gøy med det? Det var gøy! Om igjen! Om igjen! Om igjen! Kan noen si ha det? Tusen takk for at du så på spillkontoret. Vi spiller Dead Realm. Jeg håper dere koser dere litt mer enn det Kristoffer gjorde. Husk å abonner, husk å kommentere, husk å like videoen hvis du likte den. Så ses vi i neste video. Ha det!